Hei sann! Ny dag, nye muligheter. Og denne gang en knaus 580 eksklusiv fra 2015. Så stig på inn til meg her i vogna. Her starter vi da med en god rundsitter i front. Den har LED-belysning, steikom og en god plass for TV-en. Så den sitter fint i salongen og ser den. Kommer inn så har vi da også et stort kjøleskap med separat fryser. Vi har to gode, enkle senger bak, samt en skapkøye som vi kan ta ned da over sengene bak her. Ellers så kan vi komme bakover her, og så vil vi da se inn på badet. Fint bad. Godt med skaper, hyller. I hele tatt veldig ålreit. Ellers kan du si vogna har ei markise med sidevegger og front også. Så du får et fint rom ute når du har parkert. Ellers, vogna vil bli levert fra oss, teknisk klargjort, vaska, shina. Så velkommen skal du være.